I stor feststemning strømmet folk til Birkebeineren den tredje OL-dagen for å se en forventet duell mellom Bjørn Dæhlie og Vladimir Smirnov på tremila. Men de fikk seg en stor overraskelse. Se på Thomas Alsgaard! Har 10 sekunder på slåtiden til Bjørn Dæhlie. Han virker helt uberørt, og Thomas Alsgaard tar ledelsen på 7,1 og 19,29 blank. Og det er junior som han blir kalt. Mange fryktet kanskje at unggutten hadde åpnet for hardt, men nei da, Thomas Alsgaard fortsatte å gå fortere enn de andre. Med halvgått løp var han 10 sekunder foran Bjørn Dæhlie. Men så kommer Bjørn da. Men der ser at han presser. Der ser han ser ut som han har krutt i bena. Det kan ikke være tvil om at Dæhlie har noe å svare med her. Har 1,35 du sa foran her, Tommen sist. Ja, han øker fryktelig til Jukka Hartonen, og han virker pigg. Og her er vi på løypas høyeste punkt på Sjøsetra. Bjørn Dæhlie passerer på 56,24. 2,32 foran Hartonen. Og så kommer tiden til Thomas. Ja, du vet, det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Se på dette, han ser som er på søndagstør. Han er oppe på en mandag. Suveren ledelse vil han få her. Det er helt utrolig. Det går da ikke an å gå søndagsture på mandag. Se på denne tiden. Thomas Alsgaard passerer 22 kilometer. 55,50. Han er 34,5 sekunder foran Bjørn Dæhlie. Og de to norske, Thomas Alsgaard og Bjørn Dæhlie, har gått dobbelt så fort som de andre fra 15 opp til 22 kilometer. Bjørn Dæhlie på vei mot mål på 1 time, 13 minutter og 13,6 sekunder og rett på magen. Og så kommer Thomas Alsgaard. Ja, Mika Møllernes tid ser vi først der, men bak der kommer Thomas Alsgaard, som vi glemmer Møllern i øyeblikket. Thomas Alsgaard representerer Eidsvoll, bor i Enebakk, og her går han inn og blir olympisk mester, Thomas Alsgaard. Og går i mål der. På 1,12, 26,4, 47,2 sekunder foran Bjørn Dæhlie. Jeg skjønner ikke helt selv hvordan det kunne gå så fort. Det er ikke normalt for meg. Det er ikke normalt? Nei, sånn som det har vært tidligere i år, så er det helt utrolig. Jeg skjønte ikke så mye av det selv når jeg gikk. Det blir da.